hatt. Pusse mi fjær. Se på alt folket. Reis og vær. Kom oss han fikk hetaste skikkelig skatt. Ja, da var det lite vi savna. Finns det ikke noe sunnbåtspråk, din, din hønmåse? Hva er det? Vi tar Jeg vet det når kulingen løyer seg slik, at båten kan anker seg opp i ei vik. Jeg vet at du kviler på land i en stol, og at livet er sommer og sol. Jeg heter Stormvarsel, men jeg melder nå ikke bare storm, for det er din fjærboll. Nei, mer olje til maskinen, si! Selvfølgelig, da hadde jeg jo helt glemt den! Kan vi se her nå? Sånn skal vi se. Det er også deilig at det... Ja, okay. Det er bra, Hilmar. Kjempebra. Og så prøver vi alle sammen. Er vi klar? Hipp, hipp! Forstått noen ting. Det har han noe vel av det vel. Ja, hva da for eksempel? Ja, for eksempel at de har det artig, de som leker seg. Skrotskalle? Vi hater å leke, vi hater å leke. Vi lurer fra dem lekene og vi ødelegger fabrikken. Vi bryter oss inn og raner hver en leke i butikken. I går av en gutt som har hørt at det jævnt han kjenner hørte. Ja! Føles som trengsom på 17. mai og prisa om en du er bra. Jeg drømmer og drømmer, jeg håper. Fjære og sprengsjø, stopp, det kjem skyva! Skyva kjem til byen! Stopp, skrotskalle! Back. Kjempebra, skrotskalle! I et fuggehus, i en fuggesø, svart som en sekk i store svarte hår, er jeg så sint som en Jeg syner en springskalle! Nei, det er noe han syver som er helten da. Ja, han syver, han er noe helten til alle, men du er noe bare helten min, sant, ja, Markus? Mor, og så er du ikke forelsket i meg lenger. Er det sånn å forstå? Nei, jeg liker deg godt, altså. Vi spikker sin! Tenk at jeg endelig får kysst deg på. Tenk at jeg...